Når alt er over, vil det bare være glitter igjen. Det kommer til å dekke hele jordens overflate, legge seg over alle ting, fylle alle groper og hulrom. Tellus blir en kjempestor diskokule, glatt, blank, skinnende i rommet. Du sier meteoritter. Du sier stjernestøv. Du sier at jeg mangler evne til abstraksjon. Metaforer gjør jo ofte det. Månen trekker vannet til seg, sender det bort. Trekker det til seg, sender det bort. Om igjen og om igjen. Om igjen og om igjen. Om igjen og om igjen. Gjør folk gale. For en trøst at vi har tråkket på henne.